Hallo, jeg heter Erik Furnes, jeg generalsekretær i IMF, og jeg har en kjempegod nyhet til dere. Jeg har vært inne på en nettside som heter preik.tv, og der ligger det noen flotte undervisningsbolker om sentrale kristne spørsmål, som kan benyttes som en ressurs i ungdomsarbeidet der du bor. Gå inn på det, sjekk det ut, bruk det. Veldig bra.